jeg takke Frode Brekke for utfordringene, og så vet jeg ikke hvem jeg skal utfordre, men vi kan starte med Stian Strømodden i hvert fall. Det var hilsen Ole. Ja, sammen får vi lese i statusnotert. Jeg er ikke alene om å bade her, da. Men, stopp, vi får se.